aldri vært så mye fokus på kropp og trening og utseende som det er nå. Vi på Idrettshøgskolen, vi vet at det er veldig smart å være i fysisk aktivitet, trene og spise smart. Men det som ikke er helsefremmende, det er når fokusen blir helt ekstrem på å endre kropp i en slik retning at du skal ha veldig lav fettprosent, høy muskelmasse og så videre. Da er det slik at det faktisk kan føre til uhelse, og i verste fall for noen spiseforstyrrelser og depresjon. På Idrettshøgskolen så er vi opptatt av å lære studentene våre hvordan de kan hjelpe ungdom og mange andre grupper til å få et godt forhold til egen kropp og komme i fysisk form og spise smart. Når det gjelder forskning, så satte vi i gang et innmari spennende forskningsprosjekt i 2016, der vi gikk inn i videregående skoler, og målet var å få elevene i videregående skole til å få et godt kroppsbilde, et ok forhold til seg selv. Det har vi faktisk lykkes ved, og noe av det vi brukte av teknikker da, det var blant annet å lære de, motivere de til å bli mer kritiske til det de ser og leser på sosiale medier blant annet. Det å ikke alltid sammenligne seg med andre, og også konsekvensen av å etterstrebe en helt ekstrem kroppsform som vi vet faktisk krever sykelige metoder for å oppnå og opprettholde. Og den type forskning er vi veldig opptatt av at dere som blir studenter på bachelorprogrammet i trening, helse og prestasjon får innsikt i, slik at dere skjønner betydningen av den type forskning og også kan bruke den selv i hverdagen når dere jobber med ungdom eller andre grupper.